Skal vi ta heisen nå, Ina? Ja, nå tar vi heisen. Nå tar vi heisen. Etasje 0. Shit, ass. Dette er sært. Det er sært. Ja, vi kommer til å sprenge internett på denne. Ja. Det blir interessant å se hvordan lugarbildet vi finner. Ja. Dette har skåret så høyt på nerdeskalaen at det er helt insane. Ja. Fjerde etasje. Da er det flere nerder. Det er mange nerder i verden. Så går vi inn gjennom vårt fantastiske kontorlandskap. Vi må gå og hilse på sjefen. Ja, vi må gå og hilse på sjefen. Der er sjefen. Hei, store sjefa. Er du imponert? Jeg er kjempeimponert. Hun er kjempeimponert. Vi òg. Og så har vi Lars. Ja, vi har Lars òg. Han fjor går Lars. Ha en fjordgård, Lars! Hei, fjordgård, Lars! Vi kom i hvert fall hit. Ja. Her, og så... Ja, vi kan jo se alt i alle retninger. Men nå er vi jo her. Ja.